Fordi jeg viser. Hei sånn YouTube, dette her Barfar, og vi tilbake med en ny video. Denne gang spiller vi på en server til GladeBennys, som står der. Det ikke sånn superstor server, men det en køy server å spille på egentlig, for å være helt ærlig. Synes jeg da. Hva andre folk synes, det vet jo ikke jeg, men... Ja, jeg synes det en køy server å spille på, det litt morsomme baner, og du får mye... Wow, shit, bra ting! Bare stikk av. Four players remaining. Oh shit, Lag. Nå må du brenne. Stykke og brenn. Han er der borte. Shit. Det var den Survival Games på det jeg overlegger litt videoen, og så ses vi snart en video.